De siste 90 dagene har tre personer fått livet sitt endret dramatisk etter å ha investert I bitcoin. Over 13.837 euro og 45 cent var på deres brukskonto bare 24 timer etter at de registrerte seg for min betatest på nett. Og gjett hva? Det faktum at du kan se denne siden betyr at det din tur til å bli med I Bitcoin Code. For jeg åpner opp den samme betatesten for deg akkurat nå. You know, just like everybody else, I had heard that people were making money from Bitcoin. But you know, Bitcoin, buying Bitcoin just seemed like a long and complicated process. When I saw Steve's video, however, I was thrilled to see that I could actually make money off of trading Bitcoin. And just as promised, I made an incredible amount of money in just 24 hours. It was so quick. That was with only a starting investment. It was like $250. So now I'm proud to say I am on my way to becoming a millionaire. I was selected for Steve's beta test, and man, am I so glad I joined the Bitcoin Code. I've been using the software for 37 days now, and I've already made over $400,000. I've paid my son's college education off, I paid off my mortgage, and I was able to quit the job I've hated for years and years and just ride the Bitcoin surge. Steve made me a believer. I had a bunch of other stocks, gold, GRCs, you name it, I had it. But take my word for it, there is no other investment opportunity available today that can provide you with the staggering returns like Bitcoin can. Steve's system made me $784,832.77 in just a little over 2 months. Well, that's more than my entire investment portfolio earned me in the past two decades. All I had to do was invest a measly $250. Well, that's pennies in comparison to what I've earned. I'll be a millionaire for the first time in my life in the next 30 days. La meg stille deg et spørsmål. Har du noen gang lurt på hvor rik du kunne vært hvis du var en tidlig investor I Uber, Facebook, Apple, Airbnb eller Google? Du kan nå slutte å lure og ergre deg for å være for sent til festen. For Bitcoin den nye millionmuligheten I horisonten. En som har vært omgitt av ekstreme kontroverser. Den samme typen kontroverser som en gang var rundt Uber, Google, Amazon og Airbnb. De få heldige som ignorerte kontroversen har ledd hele veien til banken. Nå det din tur til å stille klokken tilbake og bli en millionær-investor I Bitcoin. Tusenvis av mennesker verden rundt har stille tjent millioner etter å ha investert I Bitcoin. Og nå det en ny bølge av fremtidige millionærer som velger å investere I Bitcoin. Så hør etter! For I løpet av de neste tre minuttene skal jeg avsløre hvordan du kan tjene 550 euro om bare en time fra nå. Og hver time etter det. Ta regnestykket. Det 13.200 euro på kontoen om bare 24 timer fra nå. Og du kan starte gratis I dag. Det riktig. Gratis. Så kast kreditkortet. Legg vekk debitkortet og lokk din PayPal-konto. Jeg har ikke noe å selge deg. Ser du en legg I handekurven-knapp på denne siden? Jeg tror ikke det. Men før jeg slipper bomben om denne livsforvandlende investeringsmuligheten, ønsker jeg å være åpen og ærlig med deg. Det noe I dette for oss begge. Før jeg forteller deg hva det la meg presentere meg selv. Hei, mitt navn Steffen Madsen. Jeg en programvareutvikler som ble investor, som ble millionær. Du kan ha sett meg på Wall Street Journal, CNN og Forbes. De kaller meg 100 euromillionersmannen. Her hvordan det hele startet. For bare tre år siden visste jeg ingenting om å investere. Jeg var bare en programvareutvikler på mellomnivå for et stort selskap I Oslo. En dag kom sjefen min til skrivebordet og spurte meg om å arbeide med en helt ny programvare. En programvare som ville tillate hans velstående kunder å handle bitcoin, uten å faktisk måtte kjøpe bitcoins. Han fortalte meg prosjektet var en privat forespørsel fra en av de store gutta på toppen. Så jeg gjorde det han spurte meg om, og nevnte aldri prosjektet for noen andre. I et helt år arbeidet jeg med en topp hemmelig programvare, både dag og natt. To dager etter at det gikk live, skjedde noe mystisk. Jeg fikk en telefon fra et blokkert nummer. Det var sjefen min. Han forlot byen, og fortalte at jeg aldri skulle snakke om programvaren til noen. Det viste seg at han aldri hadde noen intensjon om å dele programvaren med sine klienter.
Han lurte meg til å skape sin egen personlige minibank. Jeg satt igjen med denne kraftige programvaren som ingen visste om. Så jeg gjorde hva alle andre ville ha gjort. Jeg prøvde den selv. Jeg startet med en innledende investering på bare 250 euro. Etter bare en time hadde jeg en fortjeneste på 550 euro. Den neste timen tjente jeg ytterligere 550 euro. Og så videre. Hver time gikk det penger inn på min bankkonto. På bare 24 timer tjente jeg over 13 000 euro. Og i løpet av 90 dager var jeg millionær for første gang i mitt liv. Jeg så aldri for meg at jeg skulle bli millionær. Men hvis jeg kan gjøre det, kan alle tjene 13 000 på bare 24 timer. Det er derfor jeg vil gi tilbake og dele programvaren jeg har laget med 25 personer. Det er min drøm å skape 25 nye millionærer. Vanlig, hardtarbeidende mennesker som deg. Men hvis du er slik som jeg var, så er det vanskelig å tro at du kan tjene mer enn 13 000 euro på 24 timer. Så jeg skal vise deg de pengeinnbringende egenskapene live. Først skal jeg åpne en ny konto med programvaren. Dette er samme programvaren du skal motta på slutten av denne videoen. Nå gjør jeg mitt innskudd på 250 euro, så kan du se hvordan noen med et lite budsjett kan tjene over 13 000 euro på 24 timer. La oss klikke på autohandel for å la programvaren handle på bitcoin-markedet. Jeg skal la programvaren kjøre på autohandel, så kan vi sjekke balansen senere. Mens vi venter, la meg minne deg om at innen de neste 48 timene skal jeg snakke med 25 mennesker til og gi dem muligheten til å ta del i dette. Hver av disse menneskene er garantert å ha over 13 000 euro på sine kontor innen 24 timer. Og det etter bare tre enkle klikk. Som jeg nevnte, kjører denne programvaren virkelig på autopilot. I tilfelle du lurer, er alt vi gjør 100% lovlig. Og 100% etisk. Jeg har absolutt ikke noe å selge deg. Hva jeg leter etter er noen få langsiktige kunder. Kunder som deg. Våre medlemmer er fra hele verden og tjener store summer. Du trenger bare å aktivere kontoen. Her er vi igjen, og det har gått 3 minutter. Som du kan se har vi vært borte i bare noen minutter, og balansen er på 360 euro. Det er en fortjeneste på 110 euro og 43 cent på under 3 minutter. La oss komme tilbake om 24 timer, så får du se en livsendrende fortjeneste med egne øyne. Ok, vi er tilbake. Og de siste 24 timene har balansen klatret til sinnssyke høyder. Vi er nå på svimlende 14 830 euro og 44 cent. La oss klikke her for å se på handelshistorien. Det var bare 3 tap. Det er derfor dette kalles verdens mest konsekvente programvare for trading. Det handler med en uhørt nøyaktighet på 99,4%. Noe som betyr at det er nesten umulig å tape. Tiden løper ut, så jeg skal ikke holde på deg mye lenger. Så la meg forklare nøye hva du skal gjøre. Alt du trenger for å komme i gang, er å fylle ut informasjonen på denne siden. Vårt team vil ta seg av ting derfra. Vi arbeider for deg. Er du klar til å tjene 13 000 euro hver eneste dag? 13 000 euro er mye penger, og noen mennesker kan ikke håndtere det. Men hvis du er klar til å få 13 000 euro på brukskontoen din hver eneste morgen, fyll ut informasjonen på denne siden. Og ta et øyeblikk til å tenke over hvordan du vil føle deg når du våkner med over 13 000 euro på kontoen i morgen. Du er bare minutter unna å kunne få all den luksusen du har ønsket deg. Du kan dra på endeløse eksotiske ferier, skaffe deg gadgets, få designerklær, fly dine venner rundt i jets. Du kan kjøpe et hus til din beste venn. Uansett hva ditt hjerte ønsker, vil det snart bli ditt. Alt du trenger er å fylle ut informasjonen på denne siden, og du får umiddelbart tilgang til min livsendrende programvare. Vi vil lede deg gjennom, trinn for trinn, nøyaktig hvilke knapper du må klikke på for å fremskynde din fortjeneste. Fyll ut informasjonen på denne siden. Ikke utsett det, eller verre, ikke tenk over det. Du har absolutt ingenting å tape. Se fortjeneste flomme inn på kontoen. Bare du har oppgitt dine opplysninger på denne siden. Jeg ser deg på innsiden.